hva med filippinske mattradisjoner? Det har vi liksom aldri snakket noe særlig om. Det veldig dårlig mat I kokkøyene. Mm. Så det liksom ikke noe matkunst I mine øyne, dessverre. Det mye fritert. Ja. Mye sånn ihjelstekt ting. Ok. Mm-hmm. Ja, litt sånn gryteretter, hvis jeg kan si det sånn. Og, det, og, det, og de har ikke den der samme smaksammensetning som for eksempel thai-mat. Nei. Nei, filippinene veldig sånn, på den sure siden, altså syrlige. Men det mange andre fine ting da, med filippinene. Vi har jo de beste strendene I verden. Jeg liker å være på ferie der som turist. Ja. Det skal egentlig gå rimelig kjapt. Så bra. Siste smak. Vel, det var så godt, ja. Mm. En god skje. Ikke to. To gode skjer. Ja. Jeg fortjener det. Mm. Ser ikke digg ut, eller? Kjempedigg. Kjører du på litt kamskjel, da? Det fortjener det. Og tilbehør, hva det? Thank you.